Framtiden med dets teknologi, før jeg går over til undervisning. 3 store trender. For det første, da vi finner repetisjon, om det i forskning, i praksis, undervisning, vil det bli gradvis automatisert. For det veldig enkelt, det mer effektivt til å gjøre det. Og det inkluderer også automatiserte vedtak, og vi skal se veldig mye mer av det i europeiske land. Men det reiser også spørsmål fra rettssikkerhet, rettsstatens perspektiv, og også undervisning. Hvordan skal vi undervise studenter til å forstå for eksempel automatisk avgjørelse og klage på dem? Den andre store bevegelse vil bli økende bruk av maskinlæring, der vi har store mengder data. Og det varierer masse fra rettsområde til rettsområde. I forvaltningsrett og en del av privatrett har vi masse data, masse saker, kontrakter og så videre. I andre områder, i Norden som statsrett, har vi veldig lite. Men i USA er det helt annerledes. Det er masse data, og det er masse maskinlæring som skjer innenfor statsrett, for eksempel. Men menneskerettigheter, som vi har sett, er også et område man kunne ha en veldig mye bruk av maskinlæring. Men det må også bli integrert i systemet hvis det skal bli bærekraftig, og ikke bare en god idé. Og den vil kreve investering, tid og forståelse. For det tredje vil arbeidsmarkedet for jurister og rettssikkerhet bli transformert. Jeg tror, som jeg forstår, Michaela snakker allerede om forskjell mellom zeitgeist og transformering. Så vi har en zeitgeist nå, men det er en transformering som har bare begynt. Men det har begynt. Og det er et spørsmål om hvem vil dra litt til det. Og hvordan vi skal jobbe. Så det er for eksempel en prediksjon til fremtidens advokatbransjen. Så hvis vi starter med i dag, ja, en manns foretak, og så går vi opp til de store advokatselskaper, store internasjonale, og så butikkselskaper, for eksempel, som bare fokuserer på internasjonal investeringsrett og voldsgift og så videre. Fremtiden kan bli veldig annerledes. Vi ser allerede at accounting firms som PricewaterhouseCoopers og andre gjør det veldig mye innenfor rettsteknologi, og vi gjerne tar en del av den 600 milliarder marked. Vi har legal tech startups som sier vi kan faktisk tilby bedre rettslige tjenester og utkonkurrere jurister. Og vi ser et stor forskjell mellom de store firm som kan investere i rettsteknologi og de mindre som kan ikke. Så vi kan få en helt annerledes advokatbransje i fremtiden. Og det er et spørsmål hvem skal dra det. Og rollen av fremtidsjurister. For det første, etter min mening, vi må ha jurister som skaper rettsteknologier. The 20th century var tiden for ingeniører og økonomer. Vi hadde 800-tallet som jurister og teologer. Vi var veldig viktige. Men så kom økonomer og ingeniører. Men det er IT-folk som er de nye konger dette årets 100-tallet. Problemet er, når man driver med rettsteknologi, det er veldig mye juss og rett i det. Og disse folk må bestemme om veldig mye. Og vi ser veldig mange prosjekter som er gått galt, eller har masse problemer, for de har ikke jurister som en del av teamet, eller som lærere. Så vi trenger folk til å gjøre det. Vi trenger jurister også til å forvalte rettsteknologiske system, automatisert vedtak, automatisert kontrakter og så videre. Smart kontrakter. Og vi trenger også jurister til å forstå det og bli kritikere. Og kanskje mange av dere også har lest Richard Suskins bok, som har en sånn omfattende visjon